For å bruke litt tid på prognostiseringen nå i dag, kommer til å repetere litt også, for at jeg vet av erfaring at eksponentiell glatting og de modellene der er kompliserte for dere. Det er, som regel så tar det litt tid for å synke. Så vi kommer til å bruke litt mer tid i dag, spesielt nå som vi allerede er forsinket. Så jeg regner med at vi kommer til å holde på til klokka 12, hvis det er greit for dere. Målet er å rett og slett bli ferdig med det kapitlet, slik at vi kan starte på nytt på en ny modul på fredag. Det vil da bli ressursmodulen. Ok. Da spørs du da om vi er på video eller ikke. Det tviler jeg vel på. Ja, kan jo godt hende det. Det spørs om man sjekker det da. En annen ting da. I dag blir en relativt tøff affære når det gjelder nivået på det vi tar. Så hvis man lurer på ting, spør spørsmål, hvis det er noe som er veldig, veldig komplisert, og det er uklart, bare kom til meg og gi feedback tilbake til meg. For i tillegg til situasjoner uten trend, så skal vi nå ta med trend, og også med sesongavhengigheter. Det er veldig vanlig i bedrifter å ha enten trend eller sesong i produktene sine. Og da dukker den type modeller som vi skal gå gjennom nå. Men de er ikke så enkle å få has på. Og eksponentiell glatting ligger som basis for de utvidede modellene og metodene. Så det er viktig å følge med i dag. I dag blir det et lite hopp i nivået. Men jeg tenkte vi kunne starte med der vi slapp. Og en liten recap på det vi gjorde sist gang, og eksponentiell glatting. Så situasjonen er, vi er Oskar Sylte, og vi skal prognostisere 4 uker frem i tid for salg for etterspørsel for Pepsi Max. Vi har 5 ukers historikk, og vi har ikke noe klart mønster. Når vi ikke har noe klart mønster, enten stigende eller sesong, så betyr det at vi skal bruke eksponentiell glatting. Eksponentiell glatting er en familie av metoder hvor vi må spesifisere en glattingsparameter. Og en glattingsparameter er rett og slett hvor mye vi ønsker å kutte toppene, ikke sant? Hvor mye vi ønsker å glatte vekk toppene. Det er viktig med tanke på produksjon, hvor vi er ute etter en relativt stabil etterspørsel, sant? Lett å produsere etter. Så bruker vi heller lager for å ta høyde for usikkerhet. Og da er det sånn at en høy tetta gir høy glatting, mens en lav tetta gir lav glatting. Lav glatting, det betyr at da følger den etter hoppet. Sist time så regner vi gjennom fortettet 0,2 og fortettet 0,8, og så vi det at de hadde ganske forskjellig natur. Men jeg tenkte at siden de modellene vi skal gå gjennom i dag bygger på eksponentiell glatting, så tenkte jeg at det bare er sunt å gjøre regningen en gang til. Okay. Så først så har vi den generelle situasjonen, eller formelen, og den formelen fungerer sånn at den går stegvis fra observasjon til observasjon til den har kommet til siste observasjon.
Når han har kommet til siste observasjon, da har vi funnet den, den prognosen vi er ute etter. Og etter det så lar vi bare prognoser for de fire neste ukene være akkurat det tallet vi får der. Og da er det sånn da at første prognose, og da bruker jeg hatt for prognose, i periode 1 er gjerne tallet selv, er gjerne observasjonen. Så det er da vi starter med det punktet vi har der. Den generelle ligningen for eksponensiell glatting er da en såkalt oppdateringsrutine, som sier det at prognose for periode T, som er en eller annen periode fra frem i tid, er da lik prognoser vi hadde på steget før, vekta med den nye prognosen vi hadde hatt. For det nye punktet. Og det, måten vi tegner det på, er at vi starter her. Og mellom, det, mellom de to punktene her, så skal vi plassere prognosen vår. Her er jo observasjon 2. Så la oss, dette her er den generelle formelen. Så la oss regne ut dette her spesifikt for vårt case. X1 er da lik 20. X2. Og nå setter vi, ja, vi kan, vi setter inn for teta. 0,2 gange X1 da, hatt, som vi har regnet ut, pluss, og 1 minus 0,2 er 0,8. Gange x2. Så hvis, her er jo x2, som er 24. Her er x1, som er 20. Og da kan dere alltid tenke sånn at hvis teta er 0 nå, så har vi ingen glatting. Da er vi helt her oppe. Ikke sant? Enig? Hvis teta er 1, så har vi full glatting, maksimal glatting. Da skviser vi alt sammen ned til en linje. Sant? Men vi har nå teta lik 0,2, så da kan vi forvente å havne her oppe en plass. Sant? For nå kan dere tenke at det går fra 0 til 1 nedover her. Så vi er ute etter å finne et gjennomsnitt mellom forrige prognose og nye prognose. Det at man tar et gjennomsnitt der, kommer til å se litt ned på øvinga, det har med det at man korrigerer for feil. Det er derfor tettene finnes der. Den tettene der, effekten, altså årsaken til at man har en sånn tette der, det er for å korrigere hele tiden feilen fra et steg til et annet. Så hvis vi regner ut den der, jeg tror vi hadde, så fikk vi 23,2. Ja, 0,2 gange 20 pluss 0,8 gange 24. 23,2. Og da ser dere det at vi havna sånn oppi her en plass. Okay. Og det var forventet, sant? For vi har valgt en lav glatting, og da hopper den etter punktet. Så gjentar vi hele operasjonen, starter fra, det ny, fra den prognosen vi hadde, og prøver å finne prøv å finne den nye gjennomsnittet
mellom den prognosen vi hadde og den nye observasjonen vår. Er da lik 0,2 ganger gammel prognose pluss ny observasjon blir da lik. Henter vi det tallet der, 0,2 pluss 0,8 ganger x3, 22. Og igjen så ser dere at den følger relativt. Her er jo 22, og den er 22,3, så den er egentlig veldig nær her. Det punktet der. Så den følger igjen prognosen. X4, så vi gjentar vi, ganger X2. X3, siste prognose, pluss 0,8 ganger x. Ny observasjon. Nå er det når vi får 30, 22, 0,8. Og det blir 28,5. Og igjen så hopper den opp her. 28,5 der. Og så kommer da siste steg for å finne prognoser. Akkurat likadan som før, så det er veldig greit når man gjenkjenner, når man først ser mønstret, så er det greit å følge. Tar vi den verdien ned, 28,5 pluss 0,8 ganger 22. 23,3. 23,3, det er da nesten det samme som her. Der. Sånn. Så da ser vi det at vi kan tegne av prognoser. Følge ganske mye etter mønstret. Så dette er jo da et valg vi har gjort, sant? Når vi har valgt prognoser, er at vi har, ok, i vår situasjon så gir det mening å følge hoppene. Det er faktisk viktig. Da er vi opptatt av at vi for eksempel ikke får stockout. Altså, da har vi en fokus i produksjonen er at når kunden ber om det, så skal han få det. Det er klart mye mer, da er vi mye mer inne i en sånn JIT, just in time situasjon i en bedrift. De får en ordre, de leverer ordren ganske kjapt. De har ikke så mye på lager. Da er de mer rustet til å følge en sånn trend, sant? For da er de mer rustet til å justere i bedriften sin etter endringene som prognoser gir. Så hva blir prognoser? Jo, nå har vi funnet siste prognose for datasettet vårt. Og vi har hverken trend eller sesong, så da blir det bare de samme verdiene fram i tid. Men vi kan jo forvente at vi kommer til å bomme her, sant? For vi ser jo at mønstret er sånn at den hopper, så vi bommer her. Trasig greier. Ok. Så det var en recap. Var det litt mer forståelig nå enn første gang dere så det, eller? Var det lettere å følge med nå? Synes dere? Var det behov for at vi repeterte det? Ok.
Så hvis vi ser på sliden nå, så skal vi snakke litt om måletall først. Og spørsmålet kommer alltid opp. Vi lager jo en prognose. Hvor god er prognoser? Samme som værvarslet. Sant? Hvor god er værvarslet? Skal vi tro på det eller ikke? Og basis. Hva tror dere er basisen for for måletall egentlig? Hvilken størrelse er det som man er ute etter når vi har en prognose og en observasjon, en gitt observasjon? Så hvis de prognostiserte at vi skulle ha 23,3 her, og så gikk den uka, og så ble den faktisk 26. Da har vi jo et avvik, enig? Et avvik mellom det vi trodde vi skulle få, og det som det ble. Den størrelsen kalles feilen i prognose. Og da kan du tenke deg at feilen i en prognose, det er rett og slett avstanden fra prognoser til det til den observerte verdien. Dette er E, og så gjerne mens E6. Her har vi E5. Nei, 4. Her har vi E5. Litt vanskelig å se dem, men de er med der, for at differensen er. Og feilen er definert ganske enkelt som differensen mellom dem. For en vilkårlig periode. Okay. Feil. Feilled. Mellom observert verdi og prognose. Prognostisert verdi. Exakt. Ja. Är det någon forskel på att bruka här bruker vi et som notation t. Ja, e av liten t, ja. Har du brukt liten n? Ja, för det kommer. Okej. Är det någon forskel på? Nej, det är bara att jag tänker det är ju tidsindexen bägge delar. Det är bara att det är inte helt konsekvent. Jag borde bruka t för tid. Men ja, hvis det står N, så ikke la dere forvirre av det. Det er også det samme som T, da. Så det er bare jeg som har rotet litt. Men hvis vi skal si noe om... Altså, vi har jo ikke den verdien der, sant? Vi har jo kommet til uke 5, så vi har ikke den verdien der. Men vi har de 5 tallene her, sant? Hvordan... Nå skal vi jo ha et slags helhetsmål. Vi er ikke ute etter et enkelt ledd, sant? Vi er ute etter hele den... Alle punktene her er vi ute etter, enig? Vi er ute etter å se hvordan prognoser fungerer som en helhet, og ikke på enkeltvis punkter. Så... Kanskje vi skal summere feilen og se hva den totale feilen er. Men sum av feil gir oss ikke så mye begrep for enkeltpunkter, så vi kan heller bruke gjennomsnittlig feil. Sant?
Och det är ett vanligt måltal. Ska vi se. Och den kallas den det första måltal vi ska snacka om kallas MFE. Och står för mean forecast error. Det är alltså rätt och slett genomsnittlig prognosfel. Så MFE är lik sum av felled delar på antal observationer. Okay. Så summen brukar vi summetecken för. Det är dere kjent med. Så vi summerar då över alla punkter vi har från T då lik 1 till stora N, hvor N i vårt tillfälle är 5 då. Och så summerar vi felen ET. Okej. Och så delar vi på antal observationer. Då finner vi genomsnittlig prognosfel. Men lägg märke till en ting. Lägg märke till att låt oss regna ut den här för den här. Case vårt. Då skriver vi gärna MFE för exponentiell glattning med 0,2 som parameter. Så vi regner ut MFE för den prognosen där, sant? Har vi en annan prognos så kan vi regna ut fel för den prognosen. Så vi har nått att specificera vilken prognos vi regner ut genomsnittlig fel på. Okej. Okay. Vad är felen här? Det är noll. Är ni? För de två var lika, sant? Vad var felen här då? Det tränger faktiskt. Jo, vi la oss skriva ut skicklig det första gången vi ser det. Jo, först så tar vi observation som är 20 minus prognosen som var 23,2 plus, och så fortsätter vi, 24 minus, det var 22,3 plus 22 minus 22,3. Detta går inte bra. Fortest. Skulle ha lite mer plats. Plus 30 minus 28,5. Plus, nu fortsätter vi, okej? Okay? Hoppas att ni kan leva med det. 22 minus 23,2. Och den ska vi dela på antal observationer 5. Okay. Så när vi regnar ut, först då bara regnar vi ut felet då. Detta blir minus 3,2 är det? Och det ser vi att har du gjort fel? Det ska vara 24. Ja, jag har gjort en fel här. Det ska vara 24. 23,2. Jag har en läggfel. Ja, okej. Okay. Låt oss ta den på nytt igen.
Så ikke blir, da har jeg, skal jeg lage litt bedre plass der. Det er sånt vi har Excel for da. MFE for eksponentiell glatting 0,2 er lik 0 pluss, skal vi gjøre det rett, 24 minus, det var den prognosen jeg hadde tatt feil, det skal være 23,2 pluss 22 minus 22,3 pluss 30 minus 28,5 pluss 22 minus 23,3. Den fikk vi plass på. Så deler vi på antall observasjoner vi har, 5. Det blir 0,8 pluss, nei, minus blir det, minus 0,3 pluss 1,5 minus 0,3 delt på 5. Det er 1,3 da, ikke? Den er 22 minus 20, det er 1,3. Det blir 1,6. 0,7 delt på 5, ikke? Noen som kan regne ut det for meg? 0,7, ja, med kalk, ser jeg. 0,14. Nå har vi regnet ut feilen, men spørsmålet er, hva er det den feilen der forteller oss? Vel, legg merke til en ting. Legg merke til at vi både summerer og vi trekker fra her. Ser dere det? Det er både pluss og minus, sant? For noen ganger overestimerer vi, og en annen gang underestimerer vi. Sant? Første punkt, så ser du at estimatet er under. Så da er det underestimat. Så da blir feilleddet positivt, ser dere det? Men så blir jo, så overestimerer vi igjen. Her kommer jo punktet over, den observerte punktet. Og da får vi minus. Og da kan ser dere at disse to feilene, de utligner hverandre, sant? Ser dere det? Den, når vi fikk plussfeil på den ene, så får vi minusfeil på den andre. Og sånn fortsetter det. Og vi får totalt 0,14. Hvis vi nå hadde fått et stort positivt tall der, hva tror dere det hadde betydd da, totalt sett, i gjennomsnitt? Så det tallet her sier, vi kan komme med tolkning, MSE, så her er det viktig for hvordan vi tolker den her. 0,14 betyr at vi i gjennomsnitt overestimerer eller underestimerer. Overestimerer vi eller underestimerer vi når vi har positivt? Vel, legg merke til at vi har observasjon først, og så prognoser. Så vi underestimerer. Observasjon er i gjennomsnitt litt over prognoser. Betyr at vi i gjennomsnitt underestimerer med 0,14. Ok? Så det betyr altså at
punkten ligger litt under istället för till över. Vad är gott och vad är hänsikten med att veta det? Väl, det har en viktig hänsikt. Men då måste vi se på ett lite mer nyanserat case. Så låt oss nå tänka att istället för att ha för att se det som då, detta här är ett gott tal. Det är över det och underestimera med bara 0,14, det är bra. Det betyder att vi gör inte så mycket fel i det tillfället här. Men låt oss nå se att punkterna våra hade haft mer av en natur som det här. Okej. Okay. Ligger ju mer på en linje än det. Ja, då har vi en trend, sant? Men en av förutsättningarna för exponentiell glattning är att vi inte har trend. Så visst vi hade brukt visst man brukar exponentiell glattning på en sån på ett sånt mönster så sker följande ting. Vi är alltid emellan, sant? Vi är alltid emellan. Så när vi startar här nu så får vi ett punkt under, ser du det? Vi får alltid emellan där. Så kommer vi dit. Så får vi alltid ett punkt under här. Så hvis vi ser på prognoser här nu så vill typisk prognoser gå som så här. Och ser du klart att den felen här den ökar. Ser du klart? Felen ökar. Så detta är uppenbart en kedlig situation. Men av och till så är det inte så lätt att se om det är en linjär funktion. Alltså se på grafen där och kunde jag alltid trukka en linje upp där, är ni? Av och till så är det inte så lätt att se om man har trend eller inte. Det är lätt att se här för här tegnar jag figuren så att det är lätt att se trenden. Men det är inte alltid så att det är lätt att se trend för man kan ha många observationer. Och de kan ligga lite spred. Men i den situationen här, vad tror du sker med MFE då? I den situationen här. Jo. Visst du kan tänka att här ligger punkten hela tiden så underestimerar vi ganska mycket varje gång är det. Vi kom under punkten hela tiden. Och visst vi underestimerar så är det ju positivt men det är ett lite större tal sånt. Det skriver gärna med att den är en del större än 0. Så visst när vi regnar ut när vi regnar ut den felen här så checkar vi i principet om det är trend eller inte i datasättet vårt. Får vi en relativt stor MFE-fel så kan det vara en indikator på att vi bör kanske ta med trend in i prognoser. Då har vi kanske gjort en utgångspunkt, gjort en fel hvor vi har antatt att vi inte har trend. Hur tror du att visst den är mycket mindre än 0 då? För den kan ju bli negativ också. Då överestimerar vi. Hur ser situationen ut då? Tror du? Vilken trendsituation är vi i då? Någon som har ett tips eller en idé? Nu här hade vi stigande trend. Så här är men visst vi har något motsatt nu att punkten synk. Det är sant? Så ser vi det igen då att samma principe vi startar här. Går bort dit. Kommer ett tal emellan. Kommer ett tal emellan. Kommer ett tal emellan. Sånn. Följer etter. Men nu ligger vi på oversidan. Ser du det? Nu ligger vi på oversidan. Jag kan tegna grafen.
nå ligger vi på oversiden, og vi overestimerer. Sant? Vi har et estimat som hele tiden er over det som vi tror det. Overestimerer. Og MFE. Eksponentiell glatting. En mindre enn, en del mindre enn null. Så ser vi det, i vårt case så fikk vi sånn relativt nærme null, og det er bra, det er tenkt på at vi har jevn spredning rundt i datasettet, og det er dermed ingen trend. Ok, skal vi ta en pause der? Skal vi se om vi får fart på denne videogreia?